Karsheim. Børkeie! Se på Tobias Børkeie da! Himmel og hav for en lekker avslutning! Og han skåret to mål tidligere i sin karriere. I dag har han skåret to på Aspmyra, og begge er lekkerbiskener. Åh, det er lekkert gjort av Børkeie! Ja, det første lekkere, lekkere vendinger, og så bare trer han den opp i krysset. Det er 2-0 til Rosenborg i Oslo. Våger påstand en av sesongens prestasjoner i Eliteserien. Gutten han skal ta frispark selv, prøver skudd, se den du! Oi, oi, oi! Det bare det tre. Sånn blir du jo favoritt på Lerkendal, og sånn gjør du deg fortjent kanskje til å ha lang kontrakt med trønderne. Holse vinner nett fra Lars Langer, som blir litt overmodig. Og så kan det komme et landskudd. Bang i nota! Den er ingen tvil om! Det er et godt sag! Det er Ole Sæter! På et perfekt hål for RBK Stormskåre. Det er jaktig! 16 meter, og et prosjektil opp i nettet. Tengstedt. Ai, ai, ai! Hva er denne mannen lagd av?